Hobbit. Ja, kom inn, kom inn, kom inn. Vi har ikke all verdens tid. Kom inn. Ta plass. Pass på. Ja, hvorfor er dere her da? Jeg har bestilt time. Magnhild Fleksnes. Magnhild Fleksnes, og dette her er? Det er Marve, og det er Gustav. Guttevassene mine. Det var dere som ville gifte dere, som ville inngå homofilt partnerskap, var det så? Nei! Min mor vil gjøre opp i testamentet. Ja, og det vil min mor også. Ja, vel. Da mangler det åpenbart en mor her. Men det er bare jeg. Begge to er mine. En er fra ekteskapet med min mann Oskar Fleksnes. Veldig kjekk mann. Og han der har jeg privat. Mitt kjærlighetsbarn. Ja, men jeg skulle bare lille ja. Ja, men det er altså jeg som er den lovlige og ekte sønn. Da må jeg bare få spørre dem, fru Fleksnes, hvordan vil de fordele deres formue? Ja, jeg vil at alt mitt jordiske godt skal deles likt mellom begge mine sønner. Leiligheten, utstyret, pengene, og så den maten som er til overs. Da skal dette gå fort. Dem skal ha like mye hver seg. Standardformular her, som de da... Ja, men det er ikke rettferdig i det hele tatt.